Jeg er veldig opptatt av at Odda sentrum skal få nødvendig utvikling. Fordi jeg mener at et sterkt sentrum og et sterkt regionsenter er viktig for en sterk kommune. Uten et levende regionsenter får vi heller ikke en levende kommune. Jeg tenkte jeg skulle ta dere med på de områdene som jeg synes er viktig å ha fokus på. Det er jo da dette her såkalte området Bakka, der vi har Bokkotunet, som er en viktig del av eldreomsorgen i Odda. Rådhuset med alle sine fantastiske fasiliteter, med en kinosal og et bibliotek som er verdensberømt, takket være mange kjente forfattere som har kommet ifra Odda og snakket varmt om det. Men det er ikke uten grunn at det er verdensberømt. Det har en historie som er vel verdt å fortelle. Brannstasjonen som vi kjører midt imot er jo mer enn moden for utskifting. Og der er det jo heldigvis planer for det, men det er viktig at disse tingene er oppe og går, sånn at kommunen vår har et sterkt og solidt brannvern. Odda Folkebad, som kanskje er mitt hjertebarn nummer én, har vi her. Det har stått, jeg skal ikke si det har stått urørt, men det har stått for en stor del urørt siden det var nytt i 1961. Nå jobber vi intenst med å få til en utbygging, en utviding og en utvikling av Odda Folkebad, som er ekstremt viktig. Det vi også ser her nå, her vi kjører, det er hvor trangt Odda sentrum er, og hvor vanskelig forholdene for bilister er i Odda. Det er ikke gode parkeringsmuligheter i sentrumskjernen, og det er også noe, en utfordring som vi må ha med oss når vi skal utvikle sentrum. Smelteverkstomta. Og da tenkte jeg at vi rett og slett skulle begynne med skalltaket, som i alle fall jeg er en av de som håper at vi i fremtiden kan ha som en basestasjon for gondolen mot Rosnås. Og når vi ser hvordan det ser ut her i dag, så er jo det ikke mer enn rett og rimelig at vi håper på at det skal bli utvikling her. Smeltverkstomta generelt er vel kanskje det viktigste punktet, den viktigste delen av det som vi må ha med oss når det kommer til sentrumsutvikling. Ovn 3 som står her er bestemt skal stå, så den får ikke vi gjort så mye. Den må vi bare utvikle som best vi kan. Og hvis vi ser over her nå, så ser vi rett over på det som er det nye Camp Lotepus, om ikke så veldig lenge. Som selvfølgelig er viktig for Odda sentrum, og viktig for utviklingen av turismen i sentrum. Jeg tenkte vi skulle kjøre litt mer inn på smelteverkstomta og se på boligprosjektene som er under utvikling. Og se på hva som allerede har skjedd på tomta her. Det er jo kommet nye forretninger som alle kan se. Og det er også, som alle kan se, fremdeles bygg som ikke er gjort så veldig mye med. Det er heldigvis kommet liv i noen av byggene. Mikkelsen sitt elektrikerverksted er heldigvis i full drift, og mange av murhusene er heldigvis tatt godt vare på. Og spesielt det bygget vi kommer til nå, med det gamle hovedlageret, som i dag er huset Næringshagen og diverse andre kontorer. SMIO, med landsomfattende skoletilbud, er et forbilde for skolesatsingen i Odda, burde være. Flere landsoppfattende linjer bør være et mål for oss å få til. Bort med Iris Scene og Litteraturhuset og Lindehuset, som også er brukt til en god del. Og så har jo museet, laboratoriet sitt og Vitenparken her. Så smelteverkstomta er på ingen måte død og forlatt. Men fremdeles så håper vi å få mer ut av den tomta her. Og da håper vi selvfølgelig på mer av det som vi kommer bort til nå, nemlig boliger. Boliger er helt avgjørende for fremtiden til både Odda og Ullensvang kommune. Her ser vi, nå
noen eksempler på ting som under bygging og som allerede bygd. Vellykka prosjekter som populære og overkommelige for mange ordninger, heldigvis.